Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny byggevideo her i dag. I dag så skal vi fortsette litt på uteområdet her. Jeg tenker at først og fremst så tar vi og forlenger denne her. Og så jeg litt usikker på hvordan jeg egentlig skal gjøre det bak her, men vi skriver inn den koden her. Jeg har glemt å legge inn den cheatkoden min, så jeg må fysisk skrive inn, og det er egentlig litt slitsomt. Men akkurat nå så er det dessverre sånn vi er nødt til å gjøre det. Tar vi og legger inn noen steiner her. Da bare tar vi og får de opp til en viss størrelse. Kan vi legge inn en stein der også? Skal vi se. Sånn. Så tar vi da den steinen bortover her. Men egentlig det vi kan gjøre her, det er egentlig å bare legge inn sånne. Det tror jeg egentlig er litt så greit. Og så tror jeg også at bak her så skal vi endre litt. Det går litt sånn sakte, fordi man må fysisk gjøre det. Man skulle egentlig bare, man skulle ønske man kunne ha en sånn der click and drag funksjon. Altså det er sånn, da bare klikker du på det du vil ha, så bare bortover hele deg. Det hadde vært veldig deilig, egentlig. Men så langt er det dessverre ikke, og jeg tror nok ikke at det kommer til å komme noen gang heller. Så det er bare sånn lite håp. Og så kommer det noen gang, så skal jeg ikke si nei til det, altså. Men skal vi se, steiner. Og så hadde vi ikke noen sånn steinemur av noe slag her. Det hadde vi. Nei, det var trappa det. Ja, men vi finner en som vi kan bruke. Null problem. Kan vi ta inn den her, for eksempel? Ja, jeg hadde jo der. Det var der jeg visste at det var en. Sånn, ja, det var den samme. Den er grei. Og så tar vi da inn det gjæret her. Vi må ikke ta det helt på kanten, så det tror jeg heller ikke at jeg kommer til å gjøre. Så det jeg tror at vi gjør her, er egentlig bare å gjøre sånn, enkelt og greit. Det litt sånn less is more og alt det der. Sånn der. Og så tenker jeg at bak her så kan vi da sette inn noen trær. Skal vi se her. Kan vi da sette den sånn. Og så tar vi da den sånn. Så tar vi den der, og bare tar en litt forskjellige trær her. Så blir det bra. Sånn. Og så tror jeg at vi skal prøve å få noe her, for det er litt tomt akkurat her. Så det vi da gjør er at vi bare da tar inn noen sånne blomster her og der. Da kan vi ta en sånne bak der. Bare for å få fylt opp litt på volumen her. Jeg tror ikke jeg skal ta inn de der. Men vi kan ta inn de... hvilken var det jeg tenkte på? Er det kanskje under busker? De her. Så tar vi den, og så tar vi den, og så tar vi den, og så fjerner vi den, og så opp. Tar vi da den fram hit. Ikke så langt fram. Så tar vi da noen sånne blomster. Tar vi da noen sånn her og der. Kan vi ta noen sånne her. Nå konsentrerer jeg meg litt, så det er derfor jeg er helt stille akkurat nå. Så har vi noen sånne her, imellom de der. Setter vi inn den der. Det skal være litt tilfeldig, men samtidig litt system på det her. Så har vi
inn de her, for de såpass store. Kan vi sette inn den der? Kan vi sette inn en sånn den der? Ikke den, men vi kan sette inn den der. Ikke den, men vi kan sette inn den der. Og så setter vi da den der. Og så setter vi da den der. Og den der. Ja, jeg ikke helt fornøyd, men det bedre enn sånn det var. Jeg tror kanskje at vi kan sette inn noen sånne her, for eksempel. De står da ikke på rekke her, men det skal vi få ordnet. Setter vi da den der. Sånn, greit. Og så, ja, jeg tenker det greit ut her nå. Vi kunne jo ha satt inn noen sånne her ute her også, selvfølgelig. Bare sånn for å få litt mer liv. Jeg må ta meg litt her. Så den der, og den der. Jeg skal bare dytte den et hakk inn. Og så den et hakk dit. Supert! Ja, da tenker jeg at det går greit her, egentlig. Vi må ta så skifte bak her. Til den her, kan vi da ta den slik. Og så bak her da, så tar vi da og setter inn et tre, for eksempel. Glipper den inn her nå, det gjør den, vet du. Veldig mye også. Men da tar vi egentlig bare og gjør sånn som vi gjør på den andre siden. Tar vi da den der, og så tar vi den bortover hele her. Det er egentlig litt mer bare for å skjule litt. For det som er problemet er at vi fremdeles ikke har landskapsbygging i det spillet her. Men det har egentlig veldig på følelsen at det kommer veldig snart. Vi har fått litt sånn små hint på det. Og jeg har også lagt merke til på et av de andre spillene jeg driver med, så er det litt sånne småbøg som kan tyde på at det snart kommer landskapsbygging. Så jeg tør ikke å love noe til, fordi EA er egentlig veldig flinke til å holde kortet tett inntil brystet sitt, så derfor så lover jeg ingenting. De snakker for eksempel ikke om sånn fremtid og sånn, men de kommer ofte med hva de skaperne selv ønsker. Men i alle fall da, så ja, jeg håper i alle fall at det kommer noe landskap snart, fordi det har vært med alle spillene, unntatt fireren, så why not? Men da mangler vi egentlig bare ute her. Så det jeg tenker først og fremst da, er at vi tar en sånn steine, sånn som vi har her, sånn steingjære bortover der. Og da begynner vi bare her. Det er litt for å få definert veien bort der. Skal bare få snudd kameraet mitt bittelitt her, sånn at det litt lettere å se. Jeg tror kanskje at vi kan gjøre sånn her. Det er litt enklere. Så vi la den dit. Sånn, og så tar vi da den inn sånn. Sånn der. Jeg liker ikke helt den der steinen, de er langt utenfor der. Og så er det egentlig veldig lite steiner generelt i basespillet her, så det også håper jeg er noe som kommer. Fordi i det Sims 3 så var det sjukt mye steiner, så jeg håper at det er noe de tar med videre, altså. Rett og slett. Skal se, nå er vi snart ferdig her. Jeg vet ikke helt egentlig hva jeg skal snakke om akkurat nå, fordi det er liksom litt begrenset å snakke om. Men jeg kan jo snakke litt om imens her, om litt med fremtiden på kanalen her. Fordi nå er det jo snart Halloween, og det betyr jo da at i morgen så begynner den Halloween-serien min. Den er jeg egentlig veldig spent på. Jeg kommer til å legge ut det her i en vlogg. Jeg er ikke helt sikker på når den kommer, fordi jeg har nå skiftet ut vloggedagen min med en Let's Play til, med da den Vampyr-serien.
Så ja, men jeg skylder folk å fortelle hva som skjer. Så det kommer, men jeg bare vet ikke helt når det kommer. Men uansett da, så nå glemte jeg egentlig litt hva jeg skulle snakke om, men jeg tror det var om fremtid og alt sånt der. Og jeg kommer til å kutte ut grella for en liten periode nå. Det rett og slett fordi, for det første, jeg kjeder meg i gameplayen der, og jeg trenger den sendetida til den andre, altså den Halloween-serien. Fordi det blir alt for mye med tre Let's Plays. Jeg kjente jeg sleit litt grann når jeg skulle spille inn denne episoden, for den har jeg allerede spilt inn. Og jeg sleit skikkelig, for jeg var helt satt ut på hvilken serien jeg drev med da. Og så skulle jeg spille inn en episode med Disney, og da holdt jeg på å kalle Snøhvit for Grella, og jeg var helt på jordet. Så det skal nok bli ganske greit også når jeg da får bort litt grann, for det blir alt for mye som sagt. Foran her så er jeg egentlig ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre, men jeg tenker egentlig at først og fremst så kan vi da ha en sånn liten sånn doppestue, for det tror jeg hadde blitt litt søtt. Kan vi ta den i 3x3 kanskje? Nei, vet du, jeg tar 3x4. Passer litt bedre. Det som litt ulempe nå at jeg gjerne egentlig ville hatt det litt annerledes her, men det... Altså, jeg ville ha en sånn der platte opp, og det er også noe som egentlig irriterer meg med det her, fordi det går faktisk ikke. Nå konsentrerer jeg meg så mye at jeg klarer ikke å gjøre to ting samtidig her, så jeg må bare ta en liten snakkepause her nå for å konsentrere meg om det jeg driver med. Sånn der, men det som ulempa da jo at den skygger for deg, så jeg tror kanskje at vi skal flytte den til over her, ja. Opp, svært knopp. Flytt hus. Ja, vi kan flytte den til dit. Perfekt, og så tar vi da den her. Rundt hele, der og der og der og der og der. Så blir det bra. Og så tar vi da de vinduene her. Tar vi de da på begge sider her. Jeg tror altså at vi skal ta dem foran her. Fikk de lik høyde der nå, det gjorde det. Og så trenger vi da en fin dør til den. Jeg har en dør som jeg tenker at jeg kan bruke, noen her for eksempel. Bare i hvit, det finnes ikke, så da var det feil dør. Noen her da. Den er det, vet du. Sånn der. Er det et lite vindu jeg kan ha oppe der, altså for eksempel der? Jeg ble for stor. Den funker ikke. Den blir alt for stor. Nei. Jeg skulle ønske det gikk an å ha en på midten der. Det hadde egentlig vært veldig fint. Men det går jo ikke an. Ja, men da dropper vi det. Og så tar vi da den her. Nå husker jeg ikke helt hva slags... Takliste har det. Jeg tror det er den grå tynne. Kunne jeg egentlig finne ut ved å for eksempel bare se på... Jeg tror det er den, altså. Fordi den skifter seg på en måte ikke. Hvis jeg da for eksempel endrer den, så skifter den farge. Så det må jo være det. Kan ikke være noe annet. Sånn der, og så går vi nå ned her. Og så tar vi en sånn liten... døråpning her. Kan vi for eksempel ta den der, tror jeg kan bli fin. Og så tar vi da den veggmønstret, og så finner vi da en litt sånn fin den for eksempel.
tar vi da den der og der, og så trenger vi da et fint gulv. Vi egentlig veldig glad I den her, da. Sånn der. Sånn der, og så tar vi da bak her, så kan vi på en måte ha et sånn lite sånn lekekjøkken på en måte, men jeg ikke helt sikker på hvordan man skal få til det. Jeg tror jeg bare tar inn noen sånne leker og sånn her på mitt barn, og så inn på den dansen der. Kan vi ta inn et sånt lekehus der? Hvilken det som egentlig finest av de er? Den så gotisk, og den blir så middelaldersk. Ja, vi tar inn den der, og så setter vi inn en sånn her. Men vi later som at det da hun tenåringsjenta sitt gamle lekehus. Vi har også satt inn sånnen ute her. Den passer ganske greit inn. Kan vi sette den inntil her? Det passer ikke, men vi kan sette den inntil der. Vi tar den på veggen der. Den der, skal jeg bare putte den bittelitt. Setter vi den der, og så tar vi inn noen sånne skyer under der. Eller kanskje vi skal... Jeg bare setter inn litt sånn forskjellig her, og vi tar bort den, og vi tar bort den. Så skal vi ta bort den. Sette inn den sånn der, og så skal vi sette inn den her slik, og så setter vi da klokka der, sånn cirka, og så setter vi da den der. Sånn, kanskje. Da må vi bare gjøre om den der. Vi kan flytte den sånn. Og den der. Og så kan vi da sette inn den sånn, og den sånn. Og så tar vi da og setter inn, litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det her. Men vi går inn på komfort, og så inn på lenestoler, så skal det vel være noen sånne bamsestoler her. Vi setter inn noen sånn den. Sånn der. Vi setter inn noen sånn den. Yes, går vi på lys, og så går vi på den, for eksempel. Det var ikke noe lys der som egentlig var noe sånn veldig sånn barne... Den eventuelt, men... Nei. Jeg setter inn den. Det vel nok lys for hele greia her. Supert! Jeg har ikke lyst til å gjøre noe sånn alt for mye inne her egentlig, for det veldig lite dukkehus det her. Og det fylles fort opp. Kan vi sette inn en sånn der.
Ja, men jeg, vet du hva, jeg tror kanskje at jeg bare setter inn en sånn liten bamse I hjørnet der, og så sier vi at det greit, så borti der. Kan vi da sette inn, nå, vi kan sette inn den lille lamen, den så søt. Sånn, der! Perfekt! Kan vi da skru på lyset her. Og så kunne vi kanskje koble det her til noen måte. Det ikke noe sånt som klones her. Da må vi prøve å finne den. Den ligger vel under stein. Hvor det den? Det det. Da tar vi da den sånn. Og så tar vi da den her, og så setter vi da en sånn. Nei! Vi dropper det. Det dropper vi. Tar vi og fjerner de her, og så må vi bare ta og redekorere litt grann her. Vi flytter den litt mer sånn, så flytter vi den sånn. Flytter vi den sånn og sånn. Og der, og skal sette opp noen blomster ute her også, så sånn at det blir litt mer liv. Så da den slik, og da det ikke så veldig mye plass borti der. Så tar vi den sånn, og så setter vi da den sånn. Så setter vi den slik. Så kan vi ha en sånn liten åpning der, sånn at vi da kommer seg da til den. Jeg må bare få fylt opp litt grann der. Så tar vi da sånn der, så tar vi da den her, og så må vi få endret størrelsen. Sånn der, og så rundt her, og rundt her. Oi, tok jeg litt feil nå? Nei, det gikk bra. Og så setter vi da inn de her. Oi, det var litt... Sett inn den der. Ja, men da tror jeg egentlig at det ser greit ut der, og så skal jeg bare sette inn noen trær her. Vi begynner å nærme oss veldig slutten. Jeg tror egentlig ikke at det noe særlig mer vi mangler her nå, faktisk. Fordi jeg husker at I forrige episode så mangler vi egentlig bare uteområdet her, og det vi jo egentlig ferdig med her nå. Kanskje vi skulle ha endret... Skal se, til den her, oppe her. Det blir litt mer livlig der. Jo, vi må prøve å få inn noe lys ute her. Det mangler vi. Lys, og der, og... Åh, jeg har lyst til å ha noe sånn midt mellom der. Det kan jeg få til. Jeg bare tenkte meg ikke om akkurat der. Ja, vi kan sette inn den der, og den der. Det ser greit ut. Skal vi få satt inn en der over også. Så ser jeg at det stikker gjennom noe her. Hva har skjedd der, mon tro? Alle dager. Vi tar en sånn da, og så setter vi en sånn nede der. Slik, det noe mer vi trenger ute her da? Det ser ikke sånn ut, altså. Kunne jo ha lekt litt grann med terreng bak her. Hva skjer?
Nei, det kan jeg ikke gjort på grunn av at det oppe, så det får jeg virkelig ikke gjort. Men jeg kan legge til noen sånne småblomster rundt omkring her, det kan jeg få gjort. Bare sånn for å få det litt mer livlig. Altså, det her er rett og slett det beste jeg får gjort med det her, fordi jeg får som sagt ikke malt med terrengmaling på grunn av at det er i andre etasje. Så da den inntil der. Supert! Men vet du, da tror jeg faktisk at vi er ferdige. Så jeg skal bare ta oss og sjekke nede her. Bare sånn at jeg ikke har sagt helt feil her. Badet ser greit ut. Det gjør det. Soverommet til jenta ser greit ut. Soverommet til gutten ser greit ut. Soverommet til foreldre ser greit ut. Badet til foreldre ser greit ut. Jeg beklager at jeg gjentar meg selv veldig mye her. Og vaskerommet ser greit ut. Gangen er grei. Stua er grei. Kjøkkenet er grei. Ja, da er det egentlig ikke noe hjem her, så da er vi ferdig, folkens. Så da håper jeg at dere har fått en litt sånn hvor lang tid ting faktisk tar i The Sims 4. Som dere sikkert har skjønt nå, så er ikke ting gjort på 3 sekunder. Det tar veldig lang tid. Og den som faktisk venter på noe godt, den venter ikke forgjeves også. Jeg er litt usikker på hvor lang tid vi har brukt. Altså, vi har brukt sånn 45 ganger 6 episoder, så den som er flink i hoderegning kan regne ut det nå, så kan jeg sitte og ta det på en vanskelig måte. 45, 1,5 time, 3 timer, pluss 4,5 time da, har vi brukt totalt her nå. Og så jeg har jo ikke brukt 3 kvarter i denne episoden her engang, så 4 til 4,5 time på egentlig et bare helt vanlig hus. Jeg hadde kunnet sikkert ha bygd det litt fortere, hadde jeg gjort alt i en session. Men på en måte så er det også litt greit å få litt avbud av det, fordi det er litt enkelt å glemme ting etter hvert som man burde ha med. Og det, da er det da enklere å huske på det da, når du gjør det på denne måten her. Jeg skal bare slenge inn en bil, bare sånn for detaljens skyld. Kan vi da sette inn den der? Ja, men da tror jeg egentlig ikke at det er noe særlig mer for meg å si her nå. Så er det noe du lurer på, så si fra. Og er det noe du vil ha endret, så kan du egentlig bare gjøre det selv. Jeg kommer til å legge ut det huset her på galleriet, men først og fremst så vil jeg la jeg vil la det her ligge, og så kan dere komme med tilbakemeldinger på hva dere tenker. Og så ja. Altså, kommer det ikke tilbakemeldinger, så legger jeg det ut. Og eventuelt så endrer jeg det hvis det kommer noen tilbakemeldinger. Jeg ser her nå at det er en liten ting jeg skal endre. Bare sette den. Nei, vet du hva, det gidder jeg ikke gjøre. Fordi da hopper den inn, mest sannsynlig. Så den kan bare være. Men i alle fall, da takker jeg for meg. Og så ses vi igjen senere. Det vil komme en speedbull med alt sammen samlet. Når den kommer, det er jeg litt usikker på. Men jeg håper at jeg skal få oss det til neste tirsdag. Men uansett, takk for meg. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!